La oss lage et potetbatteri. Vi sjekker. Du har nå et sinkspiker ja. Og kobberstav. Jeg har klippet opp kobber, ja. Sinkspiker. Altså, alle jonene i poteten vil jo nå strømme mellom. Men jeg tror, vent litt, la oss sjekke hvor mye en potet leverer. Hvor mange volt leverer den? 0,7. 0,7 volt. Det er for lite til å drive en lyspære. Ja, altså, er du helt sikker på det? Ja, ja. Altså, da må vi seriekoble poteter. Bare stappe i dem. Ja. Nå tester vi først på hvor mye to. Okay. Sjekk spenningen på to. To er 1,6. 1,6 volt? Ja. La oss se på tre da. 2,4 eller noe der omkring. Vi sjekker om det er nok til å drive lysdioden. Ja. Ja, det er bare lys. Yes, yes, se her. Glimrende. Kult. Det lyser blått. Men kan du prøve en appelsin? Ja, fordi at, her er det jo sitronsyre. Her er det masse syre. Du tror du vil få mer spenning ut av en appelsin, altså? Vi sjekker. Ja. Vi sjekker. Hvor stor spenning den leverer. Ja, 0,9. Litt mer. Hvis vi ser i koblet to appelsiner. Ja. Og så en kobber. Sjekk nå hvor mye to appelsiner leverer. Ja. 1,8. La oss prøve om vi får den til å lyse. Det må vi. Nei. Ja. Men da hiver vi på en potet da. Ja. Vi ser jo. På poteten her, sånn. Ja. Skal vi se når vi får det riktig, sånn. Ja. Og så lysdioden. Ja. Den, Bare fjern den ene. Yep. Ja, det er guffe. Guffe på to appelsiner. En potet. Dette kan alle gjøre. Dette kan alle gjøre hjemme, ja. Ja.